Mortensnes er et spektakulært område i Varangerfjorden, med flotte forhold for sjøfiske fra land. Nå er det større fisk. Ja. Dette er på en sluk som bruker som lokkeskje. Det er en tobbysluk som har liksom en liten sånn halvgardering på både laks og bondfisken her. Også en fortom på et slep, så på en liten lokkeperle. Skremmer i hvert fall ikke fisken. Også en lynende skarp krok som har et litt hvitt gap. Slik at det kan få plass til agn her. Kan fange både stor og liten fisk. Jeg synes det å komme her og oppleve sånne ting, og blant andre fiskere som vanligvis ikke driver havfiske langt ute, men langs kysten og så videre. Det å se at det også er populært, det er jo midt i blinken. Det er en helt annen verden, og det er et helt annet fiske. Tana er kraften, mystikken, virkelig jakten på storlaksen. Dette her er sånn gøy, spennende. Vi får sove da muligheter for storfisk her, men det er noe helt annet. Det går fint. Hei! Ja, ja, ja. Det var jo... Den blir fint på grillen, denne her, gjør den ikke det? Og så vil jeg tippe at det var fisk på den øverste, og at den nederste satt fast. Skal vi se da. Ha! Den satt på den øverste. Fiske er sånn at søkket, se her, ligger søkket der bak, og så to sånne agn opp. Så står det stramt sånn, over bunnen, så slipper du å sitte fast i båndslett når du fisker fra land. Dybden utenfor fjellhylla var faktisk på hele 90 meter, og her var det mye fisk. Det vet både fiskere og fugl. Ja, det er jo det vi skal jo fange stor krabbe i dag. Vi skal til og med dykke etter den. Det blir spennende, Tore. Hæ? Så det ser vi også frem til. De teppe krabber, disse fjordområdene her, vet du. Ja, ja, ja. Du er på en meg eller geir eller krabbe til å bli redd etter. Du tror geir er farligere enn krabben, da. Han gikk i fjellet. Han gikk i bergveggen. Han sitter i hvert fall bomfast.